lyde. Er det riktig? Som ikke fryktet Gud, og ikke tok hensyn til noen mennesker. Og de hadde blitt pisket. Navnet er Joel André Nilsen. Velkommen til Bibel-TV. Hei, i slutten av Romerbrevet så står det flere ganger om lydighet. Og i kapittel 13, vers 17, så står det om at det er viktig å være lydig mot myndighetene. Ikke bare av frykt overfor dem, men fordi at det å være lydig mot gudfryktige lover i et land er til beste for alle. Men Paulus skriver også om lydighet videre. Han snakker om lydighet mot troen, mot Kristus. Og det er kanskje noe å tenke på for oss også. Er vi lydige mot Kristus, og arbeider vi for å være det? Det er dagens spørsmål.